kommer første verdenscuprennet for en russisk mannlig hopper. Han har tidenes mulighet her nå, Johan. Ja, det hadde vært så gøy om han hadde klart det. Hvor mye dunker det under hjelmen og I brystet? Nei, der tror jeg det dunker rimelig greit akkurat nå. Fine forhold I bakken faktisk litt for fine for gode oppdrift, så man gjør at man venter litt grann til den roer seg. Den hjelper nok ikke akkurat på den pressen han har på seg på toppen her om å sitte og vente litt ekstra. De sekundene her, de brutale på toppen. Ja, nå får han grønt lys. Kom igjen nå, det hadde vært artig med russisk seier. Oi, ute og vipper litt der, men det går bra dette nedover. Ja, nei, kjempe opp for den grønne klimen! Jeg tror han har vunnet dette åpningsrennet I Wisła. Vi må vente på dommerne, men det et kjempe opp av Evgeniy Klimov som usikker selv. Måtte hoppe rundt 126 meter, og han hopper da lenger enn det. Stilkarakteren ikke god, 131,5 meter. Har vi en russisk seier her, Johan? Ja, det ser jo sånn ut, men han får jo elendig stilkarakter her. 15,5, 17, 16, 16,5, 16,5. Så det kan bli litt spennende likevel, men du verden for en form han viser Evgeniy Klimov. Utrolig rå hopping, offensiv, stuper rett ut, står ut hoppet sitt, og så han litt for langt frem I tyngdepunktet og skal sette nedslaget. Siste området straffet han veldig hardt for det der. Men så gøy for det russiske laget. De har altså aldri vunnet en individuell verdenscup. Ja da! Så det gjør Evgeniy Klimov. Gratulerer med dagen! Første russiske mann til å stå på toppen av pallen I et verdenscuprenn. For en følelse! For en dag for Evgeniy Klimov. Og vi har sett det hele helgen. Han har vært blant de beste hele veien.